Jeg må si hvis det var toleransen, likestillings- og kvinnekampens stemme jeg hørte da representanten Tybring-Gjedde hadde ordet, da må jeg virkelig si at da er jeg veldig lite bekymret for en dame i burka. Da er jeg desto mer bekymret for ham. Om litt over en måned så skal det avvikles et arrangement, blant annet gjennom Grønland. Der har det vært en del diskusjon om snikislamifisering og diverse. Da skal man faktisk arrangere Skeive dager-paraden gjennom Grønland. Jeg lurte en stund på om jeg skulle gå i burka for å være påkledd nok. For hvert år så pleier nemlig en eller annen FrP-er, enten på Stortinget eller utenfor, å foreslå at man legger ned denne paraden for at man er så lettvint og seksuell og kler seg på en veldig spesiell måte. Det interessante med det er jo det at det er akkurat, man har altså ikke historisk erfaring for hva det handler om, nemlig at den paraden, den går man fordi New York-politiet krevde at man skulle kle seg på en bestemt kjønnsspesifikk måte, ellers så ble man buret inn. Og da tror vi er i kjernen hva det ene forslaget her handler om. Det handler om at noen reagerer på, og noen synes det er ubehagelig å se, ikke nødvendigvis å ta inn over seg overgrepene som skjer mot de få kvinnene det er snakk om. Og hvis det er sånn at du skal vedta lovforbud, fordi noen av oss synes det er ubehagelig og ekkelt og føler seg utrygge av å se noen som ser sånn og sånn ut, ja, da skaper vi parallellsamfunn. På treningsstudiet jeg går på, der er jeg med på en sånn aktivitetstime med faktisk en kvinne som har ikke på seg burka, men er fullt påkledd. Du ser bare så vidt ansiktet. Hun går altså rundt i et senter med masse halvnakne menn. I USA så har man kommet mye lenger. Sikkerhetskontrollører har på seg hijab. Der diskuterer man det ikke. Og da sier meg spørsmålet, liksom, skal vi lage altså lovforbud basert på hva vi føler er riktig, eller hva vi tror at noen i det utøvende norske samfunnet syns er ille. Og så er det sånn at representant Kolberg og flere har stilt spørsmål om hva er det egentlig som er offentlige tjenester. De nå sitter igjen med at ja, nei, det handler om flyplasskontroll og det å få pass. Representanten Amundsen sa at han ikke var jurist, men jeg må virkelig si, når man fremlegger forslag som skal ta til seriøs debatt i Stortinget, så hadde det kanskje vært greit å definere hva innholdet i forslagene faktisk handler om. For til nå, i løpet av snart 2 timers debatt, så har man ikke greid å definere hva er offentlige tjenester, hva inkluderes i det begrepet og ikke. Så vidt meg kjent er ikke altså flyplasskontroll en offentlig tjeneste som man eventuelt sikter til. Jeg synes det minner om den gangen man sa at det var krav om halalkjøkken i norske fengsler. Var ikke et krav, men man fremstilte det sånn i forslagsform. Så, ok, kanskje noen leser EMK eller Grunnloven, men noen ganger kan det kanskje være greit å definere forslagene sine noe bedre før man fremmer dem.